tidlig fri i dag. Så jeg tenkte jeg skulle stå og ta noen timelapser. Nå håpet jeg at koronaen skulle ta litt... slakke seg litt ned, så jeg kan ha vært på besøk til folk. Men det har nå bare blitt verre. Så nå sitter jeg her i Ålesund og... ikke kan gå på besøk til noen som helst. Så da får han underholde seg selv. Merker det etter jeg begynte å gå med kamera hele tiden, hvor mye lettere det er å skulle dokumentere ting. Du tenker på det hele tiden, at du skal åtte meg filme, og dette må jeg filme. Du får med det, eller du får bevare så mye mer enn jeg gjorde før. Før jeg begynte. Kjempefordel. Så skal jeg ta med meg hjem igjen, og så skal jeg hele ungene med å filme det mye mer. Og alle plasser er fære, bare filmer det. Du kan alltid bruke det til noe. Enten for å huske det selv, eller for å vise andre. Jeg tror faktisk det er fare for at når jeg skal bytte bil igjen, at det er verdt det. Det er han vil. Heldigvis enige med meg jo hjemme. For det er... det er tøft. Vestbåten tror ikke jeg var nede i maskinen hvis hva som er der, det tror jeg meg er. Maskinen. Den rører vi samme bråk som er her i første episode som jeg ikke har visst hva jeg har vært. Her er i alle fall kontrollrommet. Og her er den her. Det er altså det. Det er altså det. ESS-konverter. Det er fordi at vi er så heldige. Og vi har batteri. Så her er vi da en store batteripakke. Som gjør at vi får stilt veldig ofte og bruker mye, mye mindre fjul. Så nå ser vi her at vi har igjen... en time og 28 minutter med batteri. Det skulle være. Så vi må ta og skrute av. Lite grann kjapt. Da går vi ut der bråket. Men nei, dette er i alle fall det jeg er i. I hovedsak. Nei, ikke i hovedsak. 50% er jeg ansvar for. Når jeg er her og bor. Men nå skal jeg ta og slutt. Kom med inn igjen. Det har vært mye fjas. Men sånn er det nå. Når jeg helt på skal lære meg hvor jeg skal gjøre dette her og planlegge det. Det er ikke... nå er klokka 7:30 på morgenen. På søndag. Nå er alarmen min. Nå skal jeg vanligvis stå opp
Men nå skal vi over på døgndrift, så nå har jeg vært oppe i natt, så nå skal jeg stå og legge meg. Så er det bare søndag, mandag, tirsdag og så helg og onsdag. Det ser jeg veldig frem til, selv om det har vært en kjempefin tur. Det ser ut til å bli en kjempefin dag. Veldig galt å gå glipp av egentlig. Men det er fint å gå natt også. Ofte litt roligere. Ikke alltid, men ofte. Så hjemme, der er det noen tusen ting som skal gjøre alt. Jeg satt lenge på PC i stedet og kikket gjennom. Ja, det skulle ha lett etter content om de hadde noe å legge ut i en vekk. Det var særlig lite. Men jeg satt oppe hele natta, så da er jeg satt og sett på gamle videoer fra når jeg var på treff og sånt. Kjenner jeg nå er skikkelig lyst på treff igjen, så jeg tror jeg bare må planlegge og ta en forenkla løsning på å få ihop bilen litt kjappere enn jeg har tenkt. Men det er ingen garanti for at det går heller. Vi er det med systemet med. Jeg var oppe litt for lenge. Så nå skal jeg gå og legge meg. Så ser vi.